Velkommen til gjesteforelesning en uke her. Jeg er gangen her på norsk. Så håper jeg flestene forstår norsk. Vi har fått besøk av Bjørn Olav Sussegg og Eskild Andresen. Med studenter herifra for noen år tilbake. Og det var, tror jeg, en av de første diplomene jeg så gikk ut. Så det diplomene var så brenset fast litt i hodet mitt. Jeg tror jeg skal snakke litt om det, men skal ikke si noe mer. De får ta rampelyset. Takk. Takk. Den på? Vet ikke. Ja. Hei, mitt navn er Eskild Andresen. Dette er Bjørn Olav Sussegg. Som Jørgen sa, så var vi studenter her, gikk ut i 2007. Omtrent siden det så har vi jobbet med ett prosjekt, nemlig utvidelse av Gardermoen. Med et par andre ting innimellom, som vi skal snakke om. Først. Så tenkte vi å vise et par prosjekter som vi gjorde når vi studerte her. Jeg vet ikke om dette står her enda, men det stod i hvert fall når vi flyttet herfra. Det er på Ladestien, vårt førsteklasseprosjekt. Det var det aller første vi gjorde. Kamera Obscura, som står ved Royal Garden. Royal Garden, takk. Ja. Som vi gjorde rett før vi begynte på diplomoppgaven vår. Øverst der er et bilde fra diplomoppgaven vår. Vi gjorde diplom sammen og tegnet flyplass. Som igjen ledet til at vi tegner flyplass nå, kanskje. I løpet av studietiden så gjorde vi også en annen flyplasskonkurranse. Begynner kanskje å tegne seg et bilde. Det var en studentkonkurranse i USA. Det var liksom vår første intro til flyplassplanlegging og logistikk og liksom store, komplekse programmer på ordentlig. Der vi særlig så på hvordan fremtidens flyplass kan fungere i forhold til sikkerhet, særlig da. Dette var vel i 2006. 2005. 2005 var dette. Så veldig mye av dette har ledet opp til der vi er i dag da. Med Gardermoen, som vi kommer til etter hvert. Dette her er plansjene fra diplomoppgaven vår. Der vi tegnet ny passasjerterminal på Torp. Skal ikke gå så veldig inn på det, men det var jo særlig liksom, passasjerenes opplevelse av det å ankomme en flyplass og dra derfra, som var i fokus. Dette bildet her viser en ekstrudert aksonometri. Noe av det som er interessant på flyplass er at veldig mye skjer uten at passasjerene merker det i det hele tatt. Alt som har med bagasjesortering, screening, altså kontroll av bagasje og så videre. Det skjer jo sinnssykt mye under bakken som man aldri ser. Og det var en del av de tingene vi studerte. Vi fant vel ut at vi hadde litt sånn fetisj for systemer som må gli inn i hverandre. Ja. Og matriser og rommer, arealplanlegging og sånt. Men det er veldig mye morsomt som skjer i en sånn type planlegging som et bygg som er så sammensatt. Fordi det går nesten over i byplanlegging til tider. I tillegg til at man kan slå litt på stortromma med størrelse på ting og former og sånt. Så vi synes at det har vært spennende å jobbe videre på. Etter at vi var ferdig her i 2007, ja, vi gikk ut høsten 2007 herfra, så begynte vi å jobbe i Narud Stokkevig, arkitekter og planleggere AS. Veldig enkel og lettfattelig titel på et firma. Men det som er greia da, at det egentlig er utgangspunktet to selskaper som har samme navn, med litt annen endelse. Vi sitter i Oslo på Majorstua. Og vi har nå et firma, et kontor, også i København og Aarhus. Og så har vi et kontor på Gardermoen, og vi sitter og jobber med T2-prosjektet. Når vi begynte her, så var vi 35 stykker, og nå er vi 110, tror jeg vi er nærmere oss nå. Så vi er vel blitt ganske store til å være i Norge som arkitektkontor. Det andre kontoret, som det er søsterkontoret,
De holder til litt lenger ned i byen, på Rådhusplassen, og de er vel 30-40 stykker. Firma hvor vi jobber, vi har spesialisert oss da på sykehus- og flyplassprosjekter. I utgangspunktet så var det et selskap som ble splittet i to når de en gang i fortiden vant konkurransen om å bygge ut Gardermoen i 1993, eller hva det var. Vi har som sagt litt sånn spesialisert oss på store offentlige sånn, infrastrukturprosjekter og sykehus, som vi gjør både i Norge og i utlandet. Det har vært en flyplass som er ferdigbygd i India, som heter Hyderabad Airport. Men det er ganske stort spekter av prosjekter som kontoret driver med, alt fra små hytter og eneboliger til planlegging av et universitet i Irak, som vi holdt på med i 2007. En del regulering og planlegging og kontorbygg og ja, egentlig det meste. Men de aller fleste sitter og jobber med disse sykehus- og flyplassprosjektene. Eskli har holdt også på med ny terminal på Flesland, som er et prosjekt som vi vant konkurranse på i 2009, og som er i full gang nå og skal bygges og være ferdig i 2017, er det vel? Er ikke det? 16. Det er kanskje noen av dere som kjenner til Flesland, men det er jo en ganske flott område med beliggenhet nært sjøen. Det er en ganske gammel og sliten terminal i dag, og et ganske nytt hotell og et veldig stygt parkeringshus. Og det er på en måte tilpasset et stort nytt bygg inne på en såpass inneklemt tomt, var en utfordring, så vi måtte etablere en ny tomt med å fjerne en del terreng. Og foreslå en terminal som kan utvide seg litt fritt over tid bak den gamle terminalen. Og det kommer tilbake til liksom hovedregelen da, på flyplassplanlegging. Det er fleksibilitet og utvidelsesmuligheter. Så her er faktisk, det er ganske beskrivende for hvordan faktisk man må planlegge. Trinnvis, mulig ekspansjon. Der ryker gamle terminalen, og man kan utvide bygget til det man til slutt vil at det skal bli. Og det er viktig å prøve å forutse de hendelsene litt tidlig. Ja. Her er et snitt gjennom den terminalen som beskriver funksjonene litt. Vi har fått inn den nye bybanen. Det skal bli en viktig sentral sånn tilførselsåre til flyplassen. Og så er det da skilt på avgangsnivå oppe og ankomstnivå nede. Ja. Her er det noen bilder fra forprosjekt, er det vel? Mm. Det er siste prosjekt. Ja, forprosjekt. Ja. Det er sånn vi kanskje håper at det kan bli da. Så får vi se hvor mye budsjetter og sånt blir kuttet, for det skjer jo til tider, men dette er ønskene våre med en bygning som er fleksibel, men likevel har masse kvaliteter ved seg. Her er fra jernbanestasjon, eller egentlig en kombinasjon av trikk og tog. Plattform og opp med passasjerer og inn i terminalen. Er det meg? Ja. Ja. Jo, nei, det vi egentlig har kommet for å snakke mest om, det er jo utvidelse av Gardermoen, som vi har holdt på lengst med, og som er da Oslo Lufthavn Gardermoen. Det er sikkert også et bygg som mange av dere kjenner fra før, men det bildet her har kanskje ikke så mange sett før, fordi de fleste forholder seg til hva som er inni her. Men det er et enormt anlegg som egentlig fungerer som en stor sammensatt maskin med trafikkårer inn til bygget. Det er jernbanestasjon som har plattformer under her, som fortsetter videre mot Hamar. To rullebaner, taxibaner. Og så er det da sentralbygningen som ligger her, som server bagasje og innsjekking og alt sånt. Og så er det utlandspir til høyre og innlandspir til venstre.
hoteller, parkeringshus, masse ting. Og T2 er da en utvidelse av de kjernefunksjonene i det bygget, med en del tilleggsfunksjoner. Jeg kan jo si i utgangspunktet at flyplassen her var planlagt med en utvidelse av en... Altså opprinnelig var T2 tenkt at det skulle være en parallell pier som lå på den siden. Så at man skulle bruke den taxibanen her som den var. Men det gikk OSL bort fra når de ville ha utvidelse nå for noen år siden, og de ville heller samle alt anlegget i en kompakt bygning. Så derfor blir den nye pien liggende ut sånn, og sentralbygningen må også utvides for å øke ned andre kapasiteter. Så det vi bygger i prosjektet, det er da de eksisterende pirene her. Og så utvider vi jernbanestasjonområdet på nytt sentralbygg. Det blir et stort rom. Og så bygger vi en ny pir som skal betjene fly på øst og vest for det bygget. Men før vi går inn på selve løsningen, så kan vi se litt på dagens bygg. Dagens terminal ble åpnet i 1998 og ble tegnet av noe som ble kalt for Aviaplan. Aviaplan var en konstellasjon av to arkitektfirmaer, Naurus Dokkevik og Nils Torp, og en del ingeniørfirmaer, Covi, Gjelnes og Bjørbæk og Lindheim på landskapssiden. Bygget i dag er på ca. 140 000 kvadrat og kostet den gangen 3,2 milliarder komplett med alt, både utomhus og selve bygget. Til sammenligning så koster T2, altså det er terminal 2, prosjektet koster 12 milliarder. Så det, vi snakker om litt penger. Men første utbyggingen var jo veldig mye penger med Gardermobanen, og så var det en kjempestor sånn samfunnsinvestering når de bygde det i utgangspunktet. Dette her er konseptskissen fra den opprinnelige terminalen, slik vi kjenner den i dag. Tanken var at du har en tung bakke med tungt belegg, sten, Gardermo-sten, som de kalte det, med et lettere dekke, avgangsdekke, som var tenkt i tre. I dag er det jo både tre og stein, men det var liksom tenkt som en sånn flytende skive. Og så inni det store rommet, kontorblokker, de som har sånne tre spiler på seg, som frie elementer inni det store rommet. Et stort tak med en lys duk som himling. Og som et veldig viktig element, store glassfasader i den retningen du beveger deg, som lyset leder mot. Så dette her er jo da fra ankomstsiden, der man kommer hvis man kommer med taxi eller buss, så stopper man her og går inn i bygget gjennom en stor glassfasade under denne lyse duken og store limtrekonstruksjoner. Når dette ble bygget i 98, så var det ganske eksepsjonelt at man klarte å lage så store trekonstruksjoner. Det lengste spennet er vel på ca. 40 meter. Og de er vel like høye som rommet her, på det høyeste, de limtrebjelkene. Så her igjen, litt det samme. Lyset man går mot, hovedtanken er at man hele tiden går mot de store fasadene. Og materialbruk, tre. Velkommen til Norge, både i taket og i gulvet. Og ellers stein og glass. Planløsningen. Dette er avgangsplanet når du skal ut og reise. Innsjekkingshallen, disse innsjekkingsøyene der du går og leverer inn bagasje.
jernbanestasjonen. Du kommer opp hit og går opp rulletrappene der, flest sikkert kjenner. Gjennom sikkerhetskontrollen som ligger her, og så ut da i innlandsbyer, eller duty free her, og utlandsbyer. Til sammenligning så er dette en fotballbane. Derfra til dit er det vel ca. 1,2 kilometer. Planen er under. Ankomstplan. Da kommer man ned til, som passasjer så kommer man ned i dette rommet der man henter ut bagasjen sin. Dette er det bagasjekarusellet. Taxfree duty free ligger her. Og på bakkeplan under, i pirene da, der er det bagasjesorteringsanlegg. Som er, ja, det fyller opp dette rommet rett og slett med automatisk sortering. Så kommer bagasjen fra kjelleren ut hit, og så kjører man herfra ut til flyene. Når man da har gått gjennom utleveringshallen, kommer man ut hit i ankomsthallen, der mor og far kan stå og vente, eller man kan gå ut. Grunnen til hele utvidelsen er selvfølgelig at det er har vært en enorm vekst i flytrafikken. Det husker kanskje Color Air, Norwegian kom på banen. Det var jo på grunn av et frislipp i, altså et politisk frislipp i flytrafikken i Norge som bare gjorde at man fikk økt konkurranse, presset prisene ned og flere begynte å fly. For flyplassene sin del så har det ført til økte inntekter. Større duty free, mer butikker, mer parkering. På Gardermoen så tjener de mest penger på, vi hjelper med mest penger på duty free. Altså under halvparten av inntektene er fra flytrafikk, ja. Og resten er fra type butikker og parkeringsanlegg sånn type ting. Og sånn lavprisflyplasser, sånn Sandefjord Lufthavn som vi jobbet med under diplomen, de hadde 90% av inntektene sine fra taxfree butikken. Som Ryanair liksom hjalp dem å få folk til hele tiden, men tjente ingen krone, ikke en krone på at Ryanair landet der i seg selv. Så det er sånn det går, og man prøver å holde det til å ikke bli et kjøpesenter. I Norge så er det ganske mange flyplasser. Av de, disse flyplassene her er eid av Avinor, alle sammen, som igjen er staten. Og av alle disse flyplassene her så er det fire stykker som faktisk tjener penger. Det er Oslo, Bergen, Trondheim og Stavanger. Resten av flyplassene her taper penger. Sånn at de fire flyplassene, inntektene fra de fire flyplassene, de driver alle disse andre. Og da særlig OSL, som er Oslo. De omsetter for 4 milliarder i året. Og hadde ikke det vært for Gardermoen, så måtte vi lagt ned ganske mange av disse andre flyplassene. Så det er også en ganske viktig sånn, hva skal man kalle det? Samfunnsinstitusjon. Så man besluttet da i 2007 eller noe sånt å utvide terminalen. Kapasiteten er sprengt, det er ikke plass til flere folk. Den var opprinnelig tegnet for 18 millioner passasjerer i året. I dag er det ca. 20 som går igjennom. Og utvidelsen her skal ta imot 27 millioner. Passasjerer i fase 1. Det er to byggetrinn, og byggetrinn 2 skal ta imot over 35. Og selve terminal 2, T2-prosjektet, er nesten en dobling av dagens areal. Så vi var da fem kontorer som deltok i konkurransen. Det var Wilhelm Lauritsen og HRTB, Smith Tamalassen, Richard Rogers, Nils Torp og oss. Som da fra ja, april til oktober 2008 tegnet hver vår konkurranseutkast med ganske ulik utforming. Vi kommer inn på senere. Vi gjorde det ikke sånn. Her er mer vår. Og som vi da vant i, ja, vi ble kåret i 2009.
Det som også er litt interessant er når man gjør sånne store prosjekter som det her, så er det ikke bare et arkitektfirma som deltar. Vi satt sammen et team, som vi har kalt Team T, der vi er arkitekt. Og så er det en rekke andre firmaer som vi jobbet sammen med. Når vi gjorde konkurransen så la vi ned arbeidstimer tilsvarende over 10 millioner kroner i innsats, og fikk betalt 2. Så hvis vi hadde tapt så hadde det vært ganske mye penger. Så har det gått ut av vinduet. Det gjorde jo alle andre også, for så vidt. Mm. Så da, i 13. februar 2009, så ble det offentliggjort at Naros Dokke Vik og Team T hadde vunnet konkurransen om T2. Skal vi vise litt bilder fra konkurransen og hva som var tanken med det vi gjorde. Og så kommer vi litt senere inn på, litt mer inn på enkelt av de delene. Men det var jo et team som vi satt i, som hvor en del av de som også satt i teamet hadde vært med på fra forrige konkurransen på Gardermoen. Så de visste jo veldig godt hva som fungerte og hva som ikke fungerte i det opprinnelige bygget, og hva man var fornøyd med av ting i anlegget i dag. Det vi fikk liksom klargjort litt var at vi må på en måte bygge på det som er positivt fra det som fungerer, og på en måte ta vare, men tilføre noe nytt da. Det er 20 år, når dere bygget her er ferdig, så er det 20 år siden den forrige ble åpnet. Og det må på en måte vises. Men så ville man heller ikke gjøre noe som satte det andre helt sånn i bakleksa. Så det vi på en måte prøvde å samle opp som en slags familie, hvor det er likhetselementer i alle delene. Og kanskje spesielt de to hoveddelene, men hvor man kan tilføre noe veldig nytt og annerledes i enkeltelementene. Og som likevel skal på en måte underordne seg litt selve morra, da, som vi tolka sentralbygningen med det største taket, skulle liksom likevel være litt sjefen. Den kisten der er det nærmeste vi kommer en serviettkisse. Den, ja. Og på en måte synes vi at det gjenspeiles litt i den situasjonsplanen også, fordi man kan liksom se at man drar med seg mange ting fra hovedbygningen. Så har man en link mellom de to delene, som da er et speilbilde av jernbanestasjonen under. Og så har vi den nye piren, da, hvor vi kunne gå litt vekk fra en del av de designkriteriene som lå til grunn første gang. Man ser at det er veldig store ombygginger av rullebaner og taxibaner, og det er ganske store sånn asfaltområder som helt andre folk sitter og planlegger enn oss, men det orker vi ikke gå inn på her, tror jeg. Veldig kort fortalt, altså, er dette blitt beskrivende for konseptet med piren. Målet her var å tilpasse piren til den eksisterende bygningen, hvor den er inne i terminalen, og en gradvis transformasjon ut mot et bygg som reflekterer mer en ny tid mot nord. Så her skulle vi på en måte ha litt sånn utkragende tak mot utkragende tak, og mer introvert lukka form lenger ut. Og det har egentlig vært veldig klargjørende å ha et sånn, sånn sett i ettertid, så har det vært et ganske robust konsept, fordi utformingen har endret seg en del i løpet av de årene, men det konseptet alltid ligger liksom i bånd, og det har vært ganske klart for alle også at det har vært viktig å ta vare på de stikkordene her. Uansett hvordan fasadene endrer seg, så kan man dyrke den tanken litt videre. Et bilde fra konkurranseutkastet, hvor dette er da utvidelsen av sentralbygningen, som i prinsippet ser ganske likt ut som den bygningen her inne. Og så er det den nye piren som legger seg inn der, åpne glassarealer, og som lukker seg mer og mer. De viktigste tingene vi syntes det var bra å bygge videre på i T2, var materialpaletten. Den er på mange måter blitt veldig identitetsskapende for norsk arkitektur på 90-tallet og utover. Med rene materialer der man bruker mye tre der man kan, og man bruker ren betong der man kan det, og gjør det
tunge tyngre og det lette lettere. Og et prinsipp om at lyset skal lede vei. I en ny jernbanestasjonområde så prøvde vi å få til det med at man åpnet mye av glassfasadene som man går mot, så man skal opp den trappa der og så sjekke inn til fly. Og et nytt tak over de to byggene som skal gi mye lys ned til det området her, som blir et veldig sentralt område i anlegget. Her ser vi samme område utenfra. Her er det gamle sentralbygget. Jernbanestasjon med det gridtaket over, med mye lys ned, og en forlengelse av hovedprinsippene fra den bygningen. Samme spennende, samme materialitet, men selvfølgelig 20 år nyere, sånn at det er andre krav til materialer og så videre. Vi visste jo litt planen slik det er i dag. Så får vi vise planen også da, slik det blir. Så dette her er jo da eksisterende innsjekking. Så når TETO står ferdig, så vil man i stedet for å gå opp disse rulletrappene som ligger her, kunne gå også rett frem. Den illustrasjonen Benoda viste nå i stedet, sto man her og så opp. Når man da kommer opp, så kan man gå til venstre også. I dag er det kun til høyre, med mer innsjekking. Og som dere ser her, er det et litt annet prinsipp. Mens det i dag er sånne innsjekkingsøyer som er manuelt betjent, det sitter noen og tar imot, så legges det opp til mer kun automater. Alle de radene her er innsjekkingsautomater, og så er det også automatisk bagasjeinnsjekking. Så du rett og slett bare setter bagasjen din på et bånd, og så går den ned en heis. Så det er da selve innsjekkingssalen med litt kontorfunksjoner sånn i bakkant. Så blir det en ny sikkerhetskontroll. Her er eksisterende sikkerhetskontroll. Vi forlenger på en måte den. Når du har kommet gjennom sikkerhetskontrollen, så hvis du er innlandspassasjer, så vil du enten gå til venstre, slik som i dag. Eller du vil gå opp en etasje og ut i den nye piren. Kommer litt tilbake til det. Hvis du er utlandspassasjer, så vil du gå inn her. I en ny, stor duty-free. Hvis jeg husker rett, så er den på 2000 kvadrat. Noe sånt. I dag er dette duty-free. Jeg ser den er ganske mye større. Og igjen, det er der de tjener pengene sine. Så det må de ha. Og så er det ut i ny pir, eller ut i eksisterende pir for utlandspassasjer. Og tilsvarende på ankomstplan, bakkeplan. Ankommende utlandspassasjerer, de som har vært ute og reist og kommet hjem, de vil komme fra en ny pier og ned i ny duty-free. Vi husker den lille i dag ligger her. Kommer den nye på et par tusen kvadrat her, sånn. Og alt dette vil da bli brukt for utlandspassasjerer, all bagasjeutleveringen. Gjennom toll og ut, som vi kjenner. Mens innlandspassasjerene vil få en egen bagasjeutleveringshall her borte. Dette er for konkurransen, så det utviklet seg litt, men her er det fire sånne bagasjebånd. Og også i den nye piren på bakkeplan, så er det bagasjesorteringsanlegg. Jeg skal ikke si så veldig mye om fasadene, men det som er interessant å legge merke til er hvordan dette har utviklet seg over tid, fra konkurransen og frem til i dag. Her jobbet vi med en diagrid-konstruksjon. En trekonstruksjon som ligger, kan vise det etterpå. Som ga et sånn diamantfragmentert fasadeuttrykk, mens det har endret seg komplett, mens selve formen er lik. Ja, her ser vi det. Dette var konstruksjonsprinsippet i konkurransefasene, der vi tenkte at okay, vi skal ta vare på det å bruke masse tre, men vi skal gjøre det på en helt annen måte enn det er gjort i dag.
I dag er det disse limtrekonstruksjonene, mens vi da videreutviklet det til en sånn trekonstruksjon i ja, kryss limtrekonstruksjon. Som etter en del videreutvikling har vi har gått vekk ifra. Fordi det var umulig. Ja, det fungerte ikke så bra. Man møter virkeligheten noen ganger da, sånn i forhold til brandkrav og ja, det blir så mange umuligheter da, så man må snu seg litt rundt og sånn. Men det kan vi se på senere. Så her er liksom det generelle peersnittet fra konkurransen. På bakkeplanen etter bagasjesorteringsanlegget. Utlandspassasjerer på planen over. Og innlandspassasjerer på planen over det igjen. Så i motsetning til i dag, der det var utland på ene siden og innland på den andre, så legger vi disse opp for andre, sånn at vi kan bruke hver sånn passasjerbro og gate til både innland og utland. Og på den måten dobler effektiviteten. Og kan ta imot flere passasjerer. Det planet imellom her, det var noe som fantes i konkurransen, og som siden har forsvunnet. Holder etter det. Så her er da fra konkurransen. Ja. Dette var ikke det vi var mest fornøyd med. Kanskje derfor vi også har endret det ganske kraftig. Men det er jo interessant å se hvordan det kan forandre seg. Planutsnitt fra selve piren. Fra yttervegg til yttervegg her borte er det 40 meter, så det blir ganske bredt. Og når man jobber med en sånn plan, så er det litt som en, egentlig litt som en byplan. Man planlegger en zone for gangtrafikk, der det, man ikke får lov til å gjøre noe annet enn bare ha sånn rulle for tau. Så planlegger man en zone for informasjon og sitteplasser, typisk her. Man har en zone for venteareal, en zone for sitteplasser, og så videre. Så det er litt sånn, man legger opp en del regler da. Fordi at hvis det er noe vi vet, så er det at dette kommer til å endre seg over tid. Og det kommer til å endre seg før vi er ferdige å bygge. Men da er det viktig å ha liksom disse reglene som man også forholder seg til når man endrer det. Også hvordan den nye piren møter eksisterende bygg og underordner seg den. Takplan fra konkurransen. Og til slutt da, den nye sentralbygget, som er dette her er nytt. Det her borte er eksisterende i dag. Og som dere ser, det er ganske likt. Det er rett og slett en kopi med da, dette mellomtaket som en link. Dette er også fra konkurransen, skal vise senere hvordan det er i dag. Men det vi jobbet med den gangen var et veldig lett tak. Tilsvarende konstruksjonsprinsipp som i piren dere ser. Denne diagrid-konstruksjonen. Og en søyleskog. Vi synes det var ganske besnærende å komme opp i en sånn søyleskog. Da. Oppdragsgiver synes ikke det var så besnærende. Med tanke på en bagasjetog på 70 meter som de skulle manøvrere mellom her. Svaksynte som kom til å krasje i alle søylene. Og så videre og så videre. Så det har blitt endret. Jeg tror vi må speede opp litt. Ja. Tre kvarter. Det er litt, kanskje litt vanskelig å se, for det er litt lyst her, men vi tok med det bildet fordi det er fra i forrigårs, tror jeg det var. Det er sånn webkamera som OSL har satt opp på byggeplassen, fordi det er sånn det ser ut nå. Er det mulig å se, eller? Nei. Nei, helt umulig å se. Der var egentlig det vi skulle vise, men det er jernbanestasjonen som stikker opp av jorda, sånn, som et Loch Ness-monster, som vi kaller det, ved siden av sentralbygningen. Men det er en veldig stor byggegrop som blir da til slutt det området her, hvor den figuren der er litt gjenkjennelig her oppe, for nå er de i gang med å bygge. Og det er også vist det bildet her, fordi det er utrolig komplekst å bygge på en sånn tomt. Det er bygd en midlertidig pir som man står på taket og tar det bildet her. Og det har vært litt rabalder i mediene siste om det bygget, fordi det er ganske stort, men OSL har bygd det kun for å være
midlertidig mens man bygger T2 for at passasjerene ikke skal trenge å bli bussa rundt for mye de årene. Men det er selvfølgelig sånn uforsvarlig miljømessig da, å bygge så mye midlertidig, men det forteller noe om at det er en del, det må inn mange tiltak for å klare å gjennomføre prosjektet. Det er veldig komplekst, og det er veldig fokus på sikkerhet i forbindelse med flyplass i drift. Det er mange forskjellige... Jeg skal ikke snakke veldig mye om det, men det bildet som ligger bak der, det er en plan som viser hvor mange flyoppstillingsplasser man har fra uke til uke, som følge av at man bygger om. Så det sier bare noe om... Altså, dette er jo ikke det vi som sitter og planlegger, da, men det sitter en hel høy med folk og bare planlegger. Hvordan kan vi faktisk klare å bygge 150 000 kvadrat på en byggeplass der det passerer 20 millioner mennesker i året, under og rundt og på alle sidene? Det er en utfordring. Og det er liksom kommunisering til flyselskapene som må vite hvor ofte de kan fly, og at de klarer å opprettholde rutene sine. Så det er en saus. Dette her er bare noen bilder fra en 3D-modell som vi bruker som utveksling av informasjon til de andre fagene. Vi jobber jo veldig tett sammen med rådgivende ingeniører på statikk og bygg, VVS, elektro, akustikk, og alle jobber nå i det som blir mer og mer, og sikkert dere kommer også til å oppleve som en selvfølge kanskje når dere går ut, bygningsinformasjonsmodeller. Jeg husker jeg var på en forelesning for mange år siden her om det. Og da virket det veldig vagt, men det faktisk betyr er at at alle jobber 3D, og at man har informasjon i de 3D-modellene som er litt utover bare geometri og fancy rendringer. Så her er litt sånn utdrag fra VVS-systemen i sentralbygningen og PIN. Og det å prøve å få tilpasse alle de systemene her inn i en bygningskropp, og helst skjule det, det er mye koordinering. Så for å få litt kontroll på de tingene, så er det bygd et eget kontorbygg på Gardermoen for Team T og et prosjektadministrasjonsfirma som heter Advansia, som er prosjektledelsen da, som styrer prosjektet. Men her sitter vi og jobber. Og der i Team T da, så er vi 200 stykker cirka som jobber nesten daglig med det prosjektet. Og av de 200 så er vi 37 arkitekter. Så vi er i undertall i forhold til ingeniørene, da. Men som arkitekter så har man en veldig sånn, man er involvert i nesten alt, da. Så det er utrolig morsomt å jobbe på samme sted som disse andre fagene, for da ser man litt hvordan de også tenker. Det er spennende, men veldig krevende. Det er veldig fokus på miljø i T2, og det er egentlig, for så vidt, det er jo litt i tiden, men det er også sånn at OSL finansierer egentlig utvidelsen med lån som er fra EU, som betinger at man må ha en viss sånn miljøfokus i prosjektene. Vi skal BREEAM-klassifiseres. Det er en sånn ny måling på hvor miljøvennlig et bygg blir til slutt. Og målet er å halvere energiforbruket i den nye terminalen i forhold til den gamle. Så er det masse ting med grunnvann og resirkulering og altså søppelhåndtering og sånt som det jobbes med, da. Jeg tenkte å gå litt nærmere inn på, nå har vi snakket om selve konkurransen, og så gå inn på hvordan er prosjektet faktisk i dag, nærmere 4 år etter at vi tegnet konkurranseutkastet. Og da går vi gjennom disse tre dele sentralbygg, mellombygg, jernbanestasjonen og til slutt piren. De har de er i forskjellige faser da. Dette her er under bygging, som vi så, mens dette her fremdeles er under planlegging og tegning. Sentralbygget, det har vi for så vidt vært inne på allerede, det er en ren utvidelse. Det ligger også litt i konseptskissen her. Terminal 1, det skal oppleves som ett bygg, og da er det særlig synliggjort i denne delen. Så her er da eksisterende bygg, og dette blir det nye. Ganske likt.
Dette taket er akkurat nå kontrahert. Det har fått en entreprenør som skal bygge det. I forrige uke så var jeg nede i Tyskland og besøkte fabrikken som har fått jobben. Ganske gøy. Dette vi ser her, det er nedre del av en sånn limtrebjelke her. Disse her er jo 4,5 meter høy på det meste. Denne her er litt over en meter. Så dette er bare undergurten, som da er frest ut med en sånn 5-axis CNC robotmaskin, sag. Og så for å vise at de var skikkelig flinke, så la de inn en sånn bue der i tillegg. Ja, det er ganske gøy etter å sitte og tegne på dette i noen år og dra på fabrikken og bare sånn, ja, sånn blir det bygget. Den nye bagasjeutleveringen for innlandspassasjerene. I motsetning til i dag, så er jo dagens utleveringshalle litt mørk, for den har ingen glassfasader. Mens dagens, eller denne nye halen vil få en stor sydvendt glassfasade. Det tror jeg kan bli ganske fint. Bjørn Olav var litt inne på det, men også lys. Dette er lysvurderinger med kunstig belysning. Gjort av belysningseksperter da, som ser på okay, hvordan vil disse armaturene her påvirke dette rommet. Klarer vi å lyse opp det vi har lyst til å lyse opp, nemlig bagasjekarusellet? Hvordan skal de plasseres? Hvor kraftig skal det være? Det er ganske gøy. Og akkurat det med lys er jo ganske viktig for Gardermoen. Nå er du. Er det meg? Er det meg? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det er meg. Hva får jeg si nå? Belysning. Det legger seg opp til en reise, som vi var inne på helt til starten nå, med disse store glassfasadene man går fra lys til lys. Og det har vi også prøvd å videreføre. Forskjellige områder. Vi har dette jernbanestasjonsområdet med det store glasstaket ut mot den store glassfasaden som er der i dag, og så ut i piren som vi ser her nede til venstre. Hele tiden tenke hvordan kan lyset lede vei, både med dagslys og kunstig belysning. Og særlig for dette jernbaneområdet så har det vært viktig. Det begynte jo som et rent glasstak. Var utviklet seg en del. Det arealet her er litt over 3000 kvadrat. Så det er klart at når vi tegnet det i konkurransen og gjorde det til bare glass, så var jeg kanskje litt optimistisk. Men sånn som vi ser det her, så blir det faktisk bygget. Et slags sjakkmønster. Og de mørke feltene her, det er glass. Og det er jo da intensjonen om å ha dette meglertaket som et virkelig lyst element man kommer inn under. Her kjenner vi igjen, dette er dagens jernbanestasjontak. Og så har vi da dette nye som ligger høyere. Her har vi akkurat kommet opp rulletrappene fra jernbanestasjonen og ser opp. Disse stålkonstruksjonene her er dagens tak, som er, så i dag er jo dette tett. Limtredragene her ligger der i dag, men har tett tak over seg, så vi stripper av. Og hever taket ganske kraftig, så dette tror jeg kan bli et ganske fasjonabelt rom over, jeg tror det er 25 meter, nærmere 30 meter på det høyeste. Og som dere ser så har vi da jobbet en del med selve takkonstruksjonen. Jeg husker det var en sånn 45-graders konstruksjon i konkurransen. Jeg har forenklet en del, fjernet mye søyler, slik at det nå er mer en parallell linjær konstruksjon. Fra dette til dette. Som vi var inne på. Av en del praktiske årsaker, også økonomiske årsaker, da, så har det utviklet seg en del. Og her er en litt sånn rå 3D som viser belysning.
Og her igjen, se på hvordan dette kan endre seg fra dag til kveld. Der egentlig hele taket blir invertert fra dagtid til kveldstid med kunstig belysning. Opprinnelig så var dette tenkt som en ren trekonstruksjon. Etter hvert som virkeligheten innhentet oss litt, så har det blitt innført en del stål. Det som er grått her er stålkonstruksjon. Mens alt det grønne er limtre og trekonstruksjon. Denne delen her er faktisk under bygging nå, under produksjon. Her er våre arkitektdetaljer. Her ser vi store limtrekonstruksjoner, noen innpakkete stålkonstruksjoner, glasstak og tette komposittpaneler. Her er snitt andre veien. Vi har skjulet all elektronikk og røykdeteksjon og sånne ting inni en del konstruksjoner som er hule. Himlingsplater med innfelt belysning under de tette panelene og glasspaneler på siden her. Dette gikk da ut i markedet til forskjellige entreprenører. Og skandinaviske glasssystem, jeg vet ikke om dere kjenner til dem, men de har blant annet bygget operafasadene og nye Astrup Fearnley-museet på Sjuholmen. De var en av de som ga pris og som vant. Og når de da leverte sitt tilbud, så hadde de 3D-modellert opp et forslag på hvordan de ville gjøre det. Så dette her er da fra entreprenøren sitt pristilbud. Med hvordan de bygger opp hele konstruksjonen, aluminiumskonstruksjonen var det her. Legger på tette felt og glassfelt. Og en del detaljer. Og her er faktisk resultat. Det er bygget en prototyp som vi så på i Sverige for et par uker siden. Og det er litt interessant fra vår arkitektdetalj til pristilbudet for entreprenør til faktisk utførelse. Så der står arkitekten. Prototypen satt nedenifra. Himlingspaneler og glass over. Kan man si at det er sånn man bygger en bitteliten del av, ja. For å kunne gjøre endringer på design eller utforming? Altså dette er ikke noe man vanligvis gjør, men det er fordi at dette er så stor og viktig del av prosjektet at man velger å bygge en 1-til-1 skala-prøve. Dette er langt ifra gratis. Det koster nærmere 1 000 000 denne her. Så det krever litt overtalelse å få byggherren med på å faktisk gjøre det. Han var veldig glad etterpå. Ja. Fasade mot tak. Ja, det var meg. Jeg tenkte at vi bare fortsetter. Det er ikke så lenge igjen uten å ta noen pause, hvis det er greit. Nå skal vi vise litt fra hvordan den nye piren, eller Pir Nord som det heter. Dette er jo nordover i forhold til himmelretning, så vi kaller den for Pir Nord. Har tenkt utformet. Og der er vi nå, per nå, så er det sånn at om 1,5 år så skal de begynne å bygge den delen her. Den ligger jo som sagt nordover mot anlegget. Og konseptet var vi litt inne på i stad, men tanken var at man har et bygg som transformerer seg fra det eksisterende bygget og utover. Hvor man skal være varsom med hva man gjør inne i det gamle bygget. Og ha respekt for det og underordne seg det. Og kunne tilføre noen andre kvaliteter i arkitekturen lenger ut. I tillegg så er den planløsningen litt funksjonelt begrunnet, fordi som Eskil viste på planen i sted, så var ønsket fra byggeren å ha en stor ny tax-free eller duty-free midt mellom den nye piren og sentralbygningen.
derav formen. Sånn kan man også bryte ned konseptet litt videre. Det vi har å spille med er et tak som skal gå fra noe litt tyngre til noe veldig lett. Vi kan kalle det for skidene. Vi har en base på bunnen, som er den svarte her, som er tunge funksjoner for å drifte flyplassen med bagasjehåndtering og så videre. Og så har vi en fasade som ligger og megler mellom de to elementene. Og så har vi noen veldig definerende kanter som skal skille de hovedelementene på en tydelig måte. Utifra det så har vi forenklet ganske mye fra konkurranseutkastet egentlig. Vi var nødt til å rasjonalisere konstruksjonen betraktelig, fordi den var rett og slett umulig å få til innenfor de budsjettene vi ble gitt. Vi kan se litt bilder hvordan det er blitt da. Her er innenfra den eksisterende sentralbygningen, omtrent der man kommet ut fra sikkerhetskontroll. Og da stikker da den nye pilen inn i fasaden. Og det som var viktig da, var at vi skulle likevel la det komme mye lys inn i det gamle bygget, og at det skulle være et tydelig grep med volumen inni hverandre. Dette er bakkeplan i den delen av pilen som er mot sentralbygningen, hvor det er utenlandspassasjerer på dette nivået, og innlandspassasjerer på det nivået over det igjen. Og så er det en form som går fra et utkragende tak og til et sirkulært tversnitt utover i pilen. Kan dere huske det snittet Eskil viste tidligere, men hele funksjonsprinsippet er også forenklet fra konkurransen, hvor man nå i dag har to nivåer, utland og innland, i stedet for uten det mellomnivået. Passasjerbroer ut da, til fly. Og så er det masse kjellere med teknikk som server da, bygget oppover. Og så har vi noen ganske høye fasader som er uthellende. De er vel 13 meter høye på det meste. Kan vi se på etterpå. Jeg har fått en 3D-modell fra det tversnittet ut i pilen. Hvor det er utenlandspassasjerer her og innenlandspassasjerer her. Basen, kantene, fasaden og et tak som endrer seg fra sør mot nord. Vi har prøvd å gjøre maksimalt ut av limtrekonstruksjonene denne gangen, som vi har lyst til å vise både eksteriørt og spesielt interiørt. Det er også en rytme mellom de som endrer seg jo lenger ut i pilen man kommer, og som fortsetter 9 meter mellom hver av disse konstruksjonene utover i pilen. Dette er fra Revit, da, som for så vidt er arbeidsverktøyet vårt. Jeg vet ikke om dere bruker det nå, men det er verktøyet som vårt kontor har gått over til å bruke, og det er veldig, veldig bra program. Vi kan reklamere litt for det, vi var veldig skeptiske i begynnelsen, men det fungerer veldig bra som et verktøy for oss da. Her er det ut i pilen, sett fra bakkeplan mot sør. Sentralbygningen ligger bak der. Der ser man da de limtrekonstruksjonene som er buer. Og baseetasjen som er tung, og den er i stein, og den skal være en maskin med flyplassdrift inn og ut av porter og så videre. Fra taket. Dette er et bilde som viser litt av måten man har rasjonalisert konstruksjonen på, fordi alle disse små panelene her, det er antatt ferdig produserte takelementer som kan gjøre byggetiden mye raskere. Fordi vi er veldig presset på byggetid og kostnader, spesielt på Pier Nord.
Så der man har gjort analyser av okay, hvor kan man bruke et standard byggelement på 9 meter ganger 1,2 meter. Hvor vil det fungere med de begrensningene det har, og hvor må man på en måte, legge inn mer innsats for å plassbygge, eventuelt lage større ferdigproduserte deler. Det er liksom 90% av taket er da relativt enkelt å bygge, mens man må sette inn mer innsats på 10%. Det er litt betryggende for oss selv og for bygg her å se at dette kanskje er mulig å gjøre på en rasjonell måte, selv om formen er litt apart i forhold til hva man vanligvis ser. Da. En ting jeg glemte å si, men litt av hovedansikten med å designe pin på den måten er å gjenspeile flyten i bygget. Og det er også tenkt litt i de glassdelene i taket her, som har en tydelig retning. At det skal på en måte lede folk utover dit de skal til gatene. Så tenkte jeg vise noen bilder fra noen sånne studier som vi gjør nå på kledningsoverflate, fordi vi skal kle hele taket med metall. Og litt av kompleksiteten som ligger bak å få det forankret med, og så få det realistisk da. En ting er å tegne et eller annet i Rhino, men hvor byggbart blir det? Vi har noen, kanskje noen baktanker med hvor vi vil hen i forhold til hva man kan tolke bygget til slutt som. Her er det vist 3 hovedmåter å kunne kle det. Og der er de 3 hovedmåtene lagt ut. Og det røde er da hvor man må lage spesialformer. Altså det blå er da stor repetisjon av samme antall størrelse, altså samme størrelse på elementene på platene. Og det røde er da mer custom størrelser, altså dyrere. Det samme egentlig, bare vist litt grupperinger av hvor store avvik det er mellom de forskjellige typene. Det er gjort studier på hvor mye søppel det blir, og hvor mye avkapp det blir av å velge. Altså det har konsekvenser for det, hva slags design man ønsker på en sånn takoverflate. Ganske stor forskjell, og dette er da utgangspunktet i en standard rull med metall fra en fabrikk. Hvor mye vil de måtte legge inn i ekstra kostnader fordi de må kaste så mye av råmaterialet sitt. Hva slags metall? Det er for så vidt en lang historie, men det vi antageligvis ender opp på, det er kanskje rustfritt stål. Men vi har hatt lang utredning nå på mange forskjellige typer metaller. Ja, jeg blir sånn litt sånn nerdete, da, men dette er jo Rhino-analyser. Hva slags fugestørrelse må man ha mellom de metallplatene? Hva har vi å spille på? Alt dette handler jo om at vi har en form som er i kontinuerlig endring. Mm. Så at pirsnittet er jo konstant når du kommer et stykke ut i den vanlige piren, men fra du går fra eksisterende bygg og utover der, så endrer det snittet seg absolutt hele veien. Og det er jo da å klare å få disse panelene til å ligge langs denne flaten, uten at de spriker for mye i alle retninger, som er disse studiene. Så det er bare litt forskjellige shots fra sånne studier vi holder på med. Man kan begynne å plukke ut enkelte deler av de og raffinere på en annen måte, overflatebehandling. For eksempel så er ikke pilotene så veldig glad for at det er veldig mye refleksjon fra en metallfasade når de skal kjøre fly inn til terminalen. Så man må ta hensyn til mange ting, også funksjonelle ting da. Det er ikke bare sånn arkitekt-ego-pynt. Det er altså fra Revit-modellen hvor vi har fått en tredimensionell overflate lagt ut med flate glasspaneler. Så det er tettere grid her i glasset enn utover der. Dette er antageligvis noe av det vi kommer til å gå for. Men jobbe mer med å optimalisere hvordan man legger de. Og så kan man si at jo, man vil jo ikke se det området her. Det er tak.
Vi har ganske mange diskusjoner på gang. Hvorfor skal man bruke så mye penger på en sånn overflate når man stort sett ser det fra bakken? Men vår holdning at det det kan bli et ikonbygg, og det vil være oppmerksomhet rundt hvordan det vil se ut på avstand. Og at man må betrakte hele formen som ett stykk. Og så får man eventuelt kutte i senere tid, men det sånn som det ser ut nå, så dette her innenfor det vi tror på realistisk. Skal jeg ta det? Tar du. Ja. Litt fra innsiden, for det betyr jo for så vidt vel så mye fra passasjerene. Det har vært jobbet mye fra konkurransen hvordan man skal utforme. Nå tenker jeg egentlig mest på himlingene, for det er det som er det mest synlige. Og så jobber jo Eskil og jeg med tak og fasader. Så det er jo mest på det fokus i her nå. Men man har på en måte i utgangspunktet to hovedvalg. Enten en mye tre i himlingene og et lyst gulv. Eller lyse himlinger og mye tre i gulvene. Vi prøver å unngå den trehule-effekten som vi synes var litt fra konkurransen. Det har vært gjort ganske mange studier på hvor man vil hen. Fra dette her litt kliniske til noe som kanskje kunne blitt veldig fint. En trespillehimling hvor man kjører på med mest mulig tre. Dette forslaget her ble dessverre helt umulig, fordi det ikke lar seg gjøre i forhold til de brandkravene som man overhovedet ikke trenger forholde seg til når man studerer. Men man møter litt virkeligheten på en del ting som blir litt sånn showstoppers da. Det som antageligvis blir resultatet er en himling som består av mange paneler som er så godt det lar seg gjøre standardiserte størrelser. Hvor man prøver å ta inn tre elementer, men på en litt annen måte. De har jo en sånn akustisk funksjon, og det skal litt sånn teknikk oppi her. Og så prøver man å jobbe med lyset og brette den himlinga litt sånn i spill med selve formen og definere den flyten litt gjennom bygget, i tillegg til å vise trekonstruksjonene på en positiv måte da. Og dette litt tidlige skisser, men det ser ut til at det går i den retningen her. Og så det tre på gulvet. Og så tok jeg med det bildet, for det forteller også litt om virkeligheten man må forholde seg til. Det er jo et system som kan brukes for å komme til fasadene for å vaske de. Og der sliter vi veldig med, fordi det er store høyder på ting, det er store arealer som må driftes og vedlikeholdes av de som jobber på flyplassen daglig. Og de må ha en arbeidsdag som vi må prøve å tilrettelegge for blir sikker og effektiv. Vi håper at vi klarer å løse det på en litt annen måte enn dette her. Men tok jeg med det bildet også, fordi det gjelder også sånne småting da, som vask og vedlikehold på gulvene også. Man må gjøre seg noen meninger om hva slags konsekvens de mutterne vil ha for å vaske under der, hvor mye støv vil det bli. Og hybelkaniner, så nedseggende innfestinger og tilgjengelige arealer for å komme til med en kost. Det små, men viktige ting da. Dette jo status i den delen av prosjektet nå, hvor vi har detaljert det opp med 100 tegninger av den typen her, sånn cirka. Hvor vi prøver å redegjøre for teknikk og ting som vi skal prøve å skjule og gjøre ting så klart som mulig for den entreprenøren som skal bygge det til slutt, som skal velges. Da pakker vi inn konstruksjoner. Denne her er like høy som meg, tror jeg. En betongbjelke. Det der er foten av de limtrebjelkene der. Og så er den fasaden med glassfinne konstruksjon bak. Detalj fra overgang fra glassfinnefasaden og på taket. Dette er en av kantene som vi har lyst til å artikulere. Og takoverflaten her. Her er en rist sånn at de kan gå og vedlikehold og rense slukene.
nedløpsrør tas i søyle. Fra en ingeniørtegning, søylekrone da, som vi kaller det, det er da linken mellom betongsøyle og limtredrager, så er det en stålkonstruksjon som skal ta lastene ned fra de to limtrebjelkene og ned i betongsøyla. Og den skal skjule teknikk og vann og avløp. Og det er tomta på Pir Nord. Den ser ut sånn nå, og der har de begynt å grave litt for å bygge kjellere. Og så er man klar om et par år, halvannet år, cirka til å begynne å bygge ytterhuden, tak og fasaden. Det var det. Ta gjerne spørsmål. Ja. Jeg lurte på, dere begynte litt med å vise liksom bilder fra Camera Obscura, liksom, som er liksom til bokker som vi kjenner oss igjen. Så gikk det liksom gjennom en sånn utrolig mengde med veldig rasjonelle og veldig sånn store tegninger, og så ned i detaljer igjen. Og så lurte jeg på, hva er det dere har lært på skolen som dere liksom føler at dere har brukt for? Ingenting. Nei, det var jo tull. Hva skal jeg si? Altså, for å si sånn, jeg tror ikke vi hadde ikke vært her hvis ikke vi hadde gått her på en arkitektskole. Det handler jo litt om denne, altså, når du kommer ut i arbeidslivet så går ting utrolig fort. Det er kanskje det første jeg husker jeg tenkte at her. Man må ta beslutninger veldig fort, og den metoden du, på en måte, jeg tror ikke du merker det så godt sånn i dagliglivet når du er student, men den metoden man faktisk lærer å jobbe etter, eller de metodene, flere, altså et sett med metoder, møter på et problem, da har du en metode som kan hjelpe deg til å løse det problemet. Det tror jeg kanskje noe av det viktigste man lærer på en arkitektskole. Så er det jo ufattelig mye av dette, altså hvis du går inn i disse detaljene, altså sånn som dette her, ikke sant? Det er klart at, ja. Ja, det er noe man lærer underveis. Ja, altså det er sant, men man får et visst begrep om det når du går på skolen med kuldeboer og U-verdier til å isolere tak og yttervegger og så videre og så videre. Men sånn som dette her er jo et resultat av et samarbeid med, ikke bare, vi sitter ikke og gjør dette alene. Her er det jo, har vi bygningsfysikere som er spesialister på bygningsfysikk, ikke sant? Så vi får et visst innblikk i det på skolen, men når vi kommer ut og skal gjøre sånne ting som dette, så har vi jo spesialister som hjelper oss. Det er ingeniører som selvfølgelig beregner alt mulig. Det tak, altså metallkledningen her, da har vi jo hentet inn en spesialist som hjelper oss med å vurdere om det er sink eller rustfritt stål eller hva det er for noe. Vi har egne folk som sitter og ser på sånne sikkerhetssystemer for personsikring. Så det er på en måte, det er så mye mer da, altså det er så mye folk. Men jeg tror at vi gikk jo her, og så hadde vi syntes det var veldig fint å studere her, og det var også noe med den vekslingen mellom det tekniske og den litt sånn lekenheten, da, som i hvert fall jeg personlig ble litt satt ut av når jeg begynte her, for jeg var ikke vant til å tenke sånn som man skulle tenke på en arkitektskole først, mer imot det kunstneriske. Jeg tror det er fornuftig en mix av de to tingene. Og hvis vi kan være litt, ikke sånn selvskryt, men vi har vært veldig heldige og fått jobbet med utrolig spennende og fått ganske mye frie tøyler der vi begynte å jobbe etter at vi var ferdige her. Men jeg tror vi dro med oss inn i en sånn lekenhet som det kontoret kanskje trengte litt også. På å lage litt sånn tåpelige skisser som den mora og onkeren, det der hoveddiagrammet for hvordan kanskje elementene kunne spille sammen. Den mixen av den erfaringen som et sånn stort kontor sitter på, og nye litt friskere elementer kanskje kan tilføre, da, som vi følte at vi hadde her fra skolen. Det har vært et ganske positivt samarbeid. Ja. Kan man si at noe av det viktigste med undervisningen er at det er der du har tillatelse til å gjøre alle de feilene du bare blir øksa på første gang du foreslår dem, og da lærer du ikke noe. Så hvis vi hadde hatt de samme begrensningene som dere har på denne undervisningen, hadde dere heller aldri jobbet der. Nei, for jeg tror man møter så mange begrensninger i virkeligheten, men det er noe hvordan man håndterer de som betyr noe, ikke sant? Men jeg tror det er viktig at det ikke er de begrensningene på skolen.
Når vi ser tilbake på diplomen vår, synes vi nesten det rart at ikke vi begynte å tegne et aksegrid først, før vi begynte å tegne. For det virker nesten absurd for oss nå. Dere vet kanskje ikke hva akser er engang, ikke sant? Men det, du kommer veldig tredd fort inn i en sånn virkelighet og produksjon og argumentasjon for alt man gjør. Og det er jo noe man også blir veldig trent på skolen. Da. Konsept, altså ha et tydelig konsept og følge det videre. Det synes jeg at det er ganske godt forankret herfra på skolen. Ja. I forhold til sånne ting, altså, man jobber med et åpenbart så komplekst og teknisk avansert prosjekt. I hvor stor grad får dere bruker dere tradisjonelt håndverk som facer og skissering og modeller og sånn i forhold til hvor mye dere bruker data for å utvikle. Altså håndtegning og sånt, det bruker vi jo på tavla hele tiden, egentlig. Det er litt for lite modellarbeid, sånn kutting og sånt, fordi det er begrenset med tid til det. Men vi bruker SketchUp veldig mye, for eksempel. Og nå har vi kjøpt inn noen sånne CNC-kuttere og lasermaskiner og sånt, som sikkert vil være veldig fine å bruke, men jeg synes personlig at det ikke blir nok tid til å sitte og bygge sånn pappmodeller og sånt, selv om man sikkert burde ha gjort det mer. Da. Men det er jo litt faseavhengig også. Altså, nå er vi jo på en måte i produksjonsfasen. Tegner detaljer, det er digitalt, ikke sant? Det skal ut til byggeplass og det skal bygge sånn. Men når vi gjorde konkurransen, da, jeg husker når vi ryddet opp etter å ha tegnet konkurransen, da satt vi med, hadde vi liksom meterhøye papirstabler med skisspapir. Så det er jo tegnet, da er det jo hånd. Skisser, og det tar jo alt for lang tid å holde på med dataverktøy når du skal sitte og komme og snakke sammen ved hjelp av en tegning. Mm. Så da er det mye i hånd. Så det var en gang tidligere bestemt. Ja. Ja, men jeg tror det er viktig å holde litt på den. Og jeg tror ikke å være verdens flinkeste å tegne, men jeg klarer å kommunisere gjennom skisser. Og jeg merker det, vi som er arkitekter, er veldig mye flinkere enn de som er ingeniører til å kommunisere via tegning. De knoter litt når de skal prøve å forklare noe som har med arkitektur å gjøre. Der er vi mye sterkere, vi som har litt trening herfra, fordi da klarer man å formidle tankene litt lettere, tror jeg, enn mange av de. Fredrik? Ja, det er egentlig akkurat det samme spørsmålet som du stilte, men det kan godt være at det blir det samme svaret også, men jeg bare nysgjerrig på en annen vinkel på det, fordi vi lærer jo ikke dere noen ting. Det er dere som har en anledning til å lære noe her. Som går liksom på hvordan man tuner seg, hvordan man bruker man de 5 årene som student. Så hvordan, kan du bare si litt om hvordan dere brukte studiet for å liksom undersøke på, eller noen tips på hvordan man kan bruke disse 5 årene på en ny måte? Ja. Skal du ha ærlig svar? Ærlig. Jeg tror at det jeg husker i hvert fall at når vi gikk her, så var vi en veldig sammensveiset gjeng. Altså vårt kull, og man blir jo kjent med mange forskjellige fra andre kull. Og jeg husker i hvert fall at jeg synes at det var noe av styrken til skolen, at man fikk lov til å bruke medstudentene på en veldig aktiv måte, hvis man grep den sjansen. I motsetning til en del andre skoler som er mye for å si sånn, sterkere på en designretning, da, der man sier at dette er det skolen står for, og sånn vil vi at dere skal utvikle dere. Men så er man mye mer åpen for at man kan utvikle seg i den retningen man selv vil, og få hjelp til å lede seg inn på den veien. Og hvis det skal fungere, så tror jeg man er helt avhengig av å bruke medstudentene sine på en aktiv måte. Men jeg tror man finner litt opp hva slags ting man liker å jobbe med selv etter hvert også, og da det er også sammenheng med kanskje hvilken diplom man gjør og hva slags lærere man ønsker å bruke i den forbindelsen også, da. Men det å være igjennom de forskjellige fra liksom første klasse, som jeg husker var veldig liksom pang, kunstnerverden, føle på fjæra ting, som var helt fjernt for meg i hvert fall. Men jeg synes jo det har en verdi da, sånn sett i ettertid. Og til liksom teoretiske byplanlegging og komplekse programmer, som jeg personlig synes var veldig vanskelig først. Da. Men så synes jeg det var veldig gøy etter hvert når jeg begynte å kunne kanskje gjøre det på litt egne måter. Men det er jo noe av det som er fint, da, at man kan gjøre både det ene og det andre. Altså,
dette her jo på en måte en ytterkant, ikke sant? Dette jo relativt ekstremt. Det rasjonelt, og det enormt masse logistikk. Enormt mye mennesker, altså det flere hundre mennesker som sitter og prosjekterer. I motsetning til til mye, mye mindre prosjekter, altså en badeplass, en sauna, som også er jo enormt viktig, men som er noe helt annet enn det dette. Og det er kanskje, ikke helt, men kanskje det er noe av styrke til skole, at man kan gjøre, man lærer å få innblikk i begge deler. Steffen? Det bare to kommentarer knyttet til denne. Det ene at jeg synes det veldig fint at dere viser til det at arkitektur handler veldig mye om relasjon i, med andre mennesker og med andre fag og så videre. Det også noe som mye undervisning man husker. Og det andre, hvis jeg la mye litt tilbake til dere som studenter, så vi snakker om en arkitektskole, men dere har aldri oppfattet det studiet her som en skole. Dere har utfordret oss og har gått egne veier, og det har gjort masse rare ting. Så det er egentlig min oppfordring også til mange flere studenter om å tenke på det som et handlingsrom som dere har, og ikke bare tenke på at det er en skole der man lærer noe. Så det er egentlig det samme som Felix i universitet med andre ord. Altså, dere har jo utfordret oss hele tiden, og det er, tror jeg, det vi må ha som fra studentsiden. Ikke vent på innleveringsdatoer og definerte oppgaver og de tingene der. Men, ha det handlingsrommet som gis på den skolen, som er styrke. Ja. Jeg lurer på hvordan det er å gå fra å være student og ha prosjekt som varer over kort tid til å komme ut og jobbe med det her, som dere har holdt med i mange år, da. Dette her er jo lengre enn de fleste prosjekter, men det går jo an. Det er jo mindre prosjekter som varer lenge, og sikkert mange andre grunner også. Mm. Men det kan vel, altså, det føles ikke så lenge når man ser at det er så mange forskjellige faser i et sånn type prosjekt, da. Fra konkurranse, som er litt mer en sånn skoleoppgave, til skisseprosjekt og forprosjekt, som liksom litt mer ved alvor, da. Man skal, hva koster det, og kan man gjøre det på den måten? Og så er det da en detaljprosjektfase som vi er i nå på PIRN, og byggefase som Eskil er i på jernbanestasjon og sentralbygg. Så det oppleves ikke sånn kjedelig fordi det er lang tid i det hele tatt. Ja? Hva mener du? Ja, min tips da, jeg tipper at jeg kan være enig i det, at det er så viktig at man på arkitektskolen bruker den muligheten man har til å dra konsepter helt ut, eksperimentere, prøve ville ting, for det er siste sjansen du får. Yes. Derfor så må man drøppe til. Det er jeg helt enig i, fordi i virkeligheten så er det så mange som antakeligvis ikke er enige i oss i utgangspunktet, fordi vi har ikke noe tall å slå i bordet med på at jo, det må være sånn som regel. Da. Hvis man har et godt konsept som mange nok tror på, som er godt forankret og som er lett forståelig, så har man en knagg å henge veldig mange forskjellige ting på. Fordi en byggingeniør kan si at jo, søyla må være så tjukk, fordi ellers så raser bygget sammen. Og vi merker i det daglige at de ofte har mye lettere for å få gjennom løsninger som er dyrere, fordi det må bare være sånn. De har liksom en annen faglig forankring egentlig mot de som må betale dette her. Mens vi arkitekter må prøve å argumentere for så utrolig mye. Og så må vi prøve å megle mellom de forskjellige partene da, som vil ha inn sin ting, som må være der, og prøve å ofte skjule det. Hvis det er mye teknikk som man ikke vil ha til å dominere for mye, eller vise det man kan vise. Men jeg tror litt det med konseptutvikling og dra det langt. Altså, ja, du sier at det er siste gang du får lov, men på en måte så er det også, hvis du ikke gjør det på skolen og tar konseptene og drar det hele veien ut, så kommer du i hvert fall ikke til å gjøre det i arbeidslivet. Var det jeg mente? Ja. Ikke sant? Og hvis du har fått med deg den at ok, nå gjør vi en konkurranse, vi bare knaller til og gjør noe litt spinnvilt, så kommer det fort nok ned på jorden. Ikke sant? Men hvis du begynner med å være veldig forsiktig, så går det i hvert fall ikke rette veien, hvis du skjønner. Mm. Spørsmål til verktøy, fordi dere bruker jo BIM. Og en del av diskusjonen rundt BIM, det er jo dette med
elasticitet til endring. Mm. Og det jo veldig avhengig av prosedyre for prosjekteringsprosessen. Ja. Mm. Når man begynner å mette systemet med informasjon, og når man klarer å være ledig like kjapp som den blyant. Blyant det kjappeste verktøy man har. Kunne du bare sagt litt om det? Hvordan det en ny motstand i forhold til bruk av BIM? Har du BIM kommet til en passivitetspunkt? OSL ville ha dette prosjektet inn i en sånn prosess. Så de har vært veldig på lag med prosjekteringsgruppa da. Som har også hatt veldig kompetanseheving på BIM, fordi det var egentlig ikke så veldig mange som kunne det. Så vi har gått over fra MicroStation og AutoCAD til Revit på grunn av det prosjektet her. Og så ser vi nå alle fordelene og alle ulempene med det. Fordi det er en veldig tungrodd prosess og skulle på en måte... Jo mer du modellerer og tegner, jo større ting ser du er feil. Da. Ikke sant? Så det er faktisk et problem er at det blir overload av informasjon. Og så mye informasjon skal helst da være 100% riktig fordi man stoler på en sånn type prosess da. Men det er ganske effektivt verktøy å bruke. Jeg opplever BIM som jeg har ingenting. Jeg skjønner BIM veldig godt i den profesjonelle verden, men jeg redd for BIM i en undervisningsfase. Ja, det kan jeg. Ja, men det har jeg skjønner. Det er, men du skal ikke drive og BIM-e prosjektene dine. Altså. Men litt av styrken til BIM er jo nettopp det at du setter opp forskjellige fag. Altså at du får inn kabelstigene til elektroingeniøren, og du får inn rørføringene til VVS og luftkanal og alt dette. Og så ser du at oi, her krasjer det jo, det går jo rett inn i en søyl eller rett inn i et glasstak eller hva som helst. Men, og det har du jo på en måte ikke på skolen. Ikke sant? Sånn at litt av vitsen faller jo vekk. Og ta Flesland-konkurransen som vi viste noen shot fra. Den er jo tegnet i SketchUp, hele greien. Rendret i SketchUp og modellert i SketchUp. Og ja, og vi vant. Så det er jo ikke noe... Det er ikke sånn at du må bruke et eller annet fullverdig BIM-verktøy for å levere. Men det er jo det som du sier, en del av disse programmene er veldig statiske, vanskelig å endre. Så i startfasen så bruker vi jo mye mer altså Rhino, SketchUp, disse mer sånne enkle 3D-modelleringsprogrammene. For det er ingen vits å gjøre noe annet. Rett og slett. Men det jeg tror er en utfordring da, for arkitektbransjen er hvis det blir sånn at det blir mer og mer vanlig å bruke så avanserte verktøy da. Og at den som, altså kunden og oppdragsgiveren kan få den til slutt når man er ferdig. For det er også litt av poenget at de skal kunne drifte bygget og videreutvikle med en sånn type modell. Så derfor det er mer arbeidskrevende i sum, tror jeg. Og da burde også egentlig arkitektdelen av en sånn type jobb få en større porsjon enn det er i nå. Fordi det er egentlig lagt opp etter en sånn vanlig måte hvor man bruker litt ressurser i skisseprosjekt og så blir det mer og mer. Mens for å få utnytt av en sånn bygningsinformasjonsmodell så må man legge veldig mye krutt tidligere. Som egentlig er vanskelig å forklare hvorfor. Og da er det vanskelig å få betalt for det. Ja, man får jo ikke da så veldig mye mer betalt for det da, ikke sant? Ja. Ja. Ja, ta deg da. Ta du det først. Sånn konsept stadiet, eller første stadiet for å finne en form for bygget. Hvor mye energi og energieffektivisert form kommer inn i bildet, og så tenker dere i det hele tatt på ja. Det gjorde vi. Det er en god del. Hvilket samarbeid har dere med ingeniørene i det startfasen? Ja, vi har det samarbeid med de hele tiden, men det går litt sånn på personnivå kanskje, men de blander seg ikke. De vi har jobbet med har ikke blandet seg så mye bort i de tingene der. Men hele en stor del av begrunnelsen for den formen på Pinor er jo at det skal være et litt lukket klimaskall, fordi man kan få veldig bra energieffekt av å definere et tak så langt ned på et bygg. Det er voldsomt mye isolasjon. Det er veldig bra glasskvaliteter, og så videre. Det er også dette med formen, det er jo gitt når du begynner å jobbe med
det er ikke akkurat sirkulært, men sånne type former, så får du mye volym i forhold til overflater, som er viktig. Piren her er jo øst-vest-vent, så du får lav morgensol. Nå er det jo liksom, det er mange som presser på da, så du ser det egentlig tydeligere i konkurranseutkastet der, den formen er enda mer lukket. Med relativt lite vindusareal egentlig i de øvre zonene, nå har det blitt en del mer. Men det var jo litt ut fra den tanken. Og så var litt i tillegg til det, på et så stort prosjekt til dette, så er det veldig mye energieffektivitet som ikke bare handler om hvordan selve bygningen utformes, men du har altså du har gjenbruk av sånn snøsmelteanlegg der du bruker overskuddsvarme fra bygget. Ikke sant? Du har selvfølgelig varmegjenvinning og alle de tradisjonelle tingene. Og selvfølgelig også, som Bjørn Olav var inne på, altså kvalitet i materialet som du bruker. Gode glass, isolasjon og så videre. Men å ikke bygge mer enn man må er jo kanskje den aller største fortrinnet. Hvor mye har de lagt vekk på sånne ting? Skal jeg være helt ærlig, så teller det jo litt for lite. Man går inn i en konkurranse og sier liksom, ok, nå må vi gjøre noe. Nå må vi ta miljøkrav og energieffektivisering på alvor. Men dessverre så blir det ofte litt fine ord. Og særlig fra byggerens side. Når det kommer til stykket og de ser at okay, det koster penger i investeringsfasen, så er det litt sånn, ok, da ryker det. Dessverre. Det henger ikke egentlig i en sånn konkurransefase som vi holder på med på skolen her nå, så er det veldig stor link mellom at effektive bygg også er energieffektive bygg. Energieffektive bygg som ikke er effektive bygg på logistikkplan, de er ikke energieffektive. Nei, altså det er jo det viktigste argumentet for altså miljøtankegangen er jo hvordan du disponerer arealene. Altså ikke bygge mer enn man må nødvendigvis. Og hvis du kan få, altså, sånn sett er jo Teto et veldig fornuftig valg fra oss selv i utgangspunktet, at de vil ha en kompakt bygning, og ikke spre det på flere bygg. Jo mer overflate, jo mer energi går ut. Men, ja, du har helt rett, men jeg har også opplevd, ikke akkurat her, men bygger som sier at ja, vi skjønner at på sikt så tjener vi inn i disse pengene, men vi har byggebudsjett og vi har driftsbudsjett. Og det er litt sånn, ja, men om 5 år så er det jo akkurat de samme pengene. Ja, men nå har vi bare byggebudsjett, vi har ikke driftsbudsjett. Men det er jo noen sånn veldig morsomme ting man møter da, for jeg har møtt den der med at det er ikke for dyrt, men det ser for dyrt ut. Ja. Fra Statsbygg. Ja. Det er ganske på fasen. Det var et spørsmål der nede, tror jeg. Ja, jeg har bare lurt på dette møtet med en annen virkeligheten da, at det være seg energi, miljø, rådgivning, ingeniører og så videre. Etter en arbeidsdag, føler du da mest til glede eller frustrasjon? Nei, jeg tror det var kanskje jeg som sa det. Kanskje jeg må moderere meg litt, men det gjaldt jo enkelte ting da. Som man har vært gjennom en litt sånn sorgprosess, og så kommer man seg over igjen. Men jeg tror vel egentlig at helhetsinntrykket mitt i alle fall er at det er utrolig gøy. Og spesielt å jobbe så tett med de andre fagene. Jeg husker jeg hadde et semester her hvor vi jobbet tverrfaglig med VVS-ingeniører, eller energi og miljø, etter vel, og byggstudenter. Det var liksom første smaken på hvordan de tenker og hvordan vi tenker, og at det ofte er litt langt fra hverandre. Og da, vi er veldig heldige nå i det prosjektet, fordi vi sitter under samme tak, og det er jo ikke så veldig vanlig egentlig. Man har jo vanligvis møter og mailer og utveksler filer og sånt. Her sitter man under samme tak og har mulighet til å snakke sammen hver dag. Og det er egentlig veldig positivt, fordi man lærer utrolig mye av de. Og det er som at de kan ta 2 streker under svaret og ha rett. Og det, da kan det være krevende om å argumentere rundt det da, for å få til noe annet hvis det er det man ønsker. Mest glede. Ja, det er veldig gøy å være arkitekt. Absolutt. Det er kjempegøy. Men det er også slitsomt. Uten motstand har det vært forferdelig. Ja. Ja, ja, du. Ja. Dere har på en måte valgt dere en retning som arkitekter. Og så lurer jeg på om dere synes man at alle bør velge seg en retning, eller ikke om folk bør, men om det er lurt, og om
om det er lurt å gjøre det tidlig, og om det er lurt å tenke mye på det. Ja. Nei, for min del så må jeg bare si at det er litt tilfeldig. Det er ikke bevisst. Jeg var liksom ikke sånn, ok, nå har jeg gått ut av 3. klasse. Herfra ut så skal jeg bare tegne flyplass. Med et kamera innimellom. Nei, det, så det er litt, rett og slett litt tilfeldig. Men og sånn er det vel egentlig, enten du er arkitekt eller hva du noen driver med, så er det jo litt sånn at man kommer inn på et eller annet spor. Jeg tror ikke det er noe mål i seg selv. På ingen måte. Jeg tror det er viktig å være litt generalist, fordi nå er det jo mer eller mindre tilfellig at vi har holdt på med flyplasser, og mest da i det siste tak og fasader og sånt på de flyplassene, men jeg holder på å pusse opp badet hjemme, og jeg synes det er kjempegøy å holde på å tegne flisplaner og små møbler og sånt. Så det er noe med at man ser gleden i å holde på med et vidt spekter, da. Og vi kommer helt sikkert ikke til å holde på med flyplasser til vi er pensjonister. Det håper jeg egentlig ikke man gjør, fordi da blir man litt sånn bare det. I hvert fall ikke på skolenivå. Så jeg har ingen hensikt i å gjøre spesialisert. Men det er kanskje enkelte typer bygg som naturlig nok enkelte firmaer har et større fortrinn, fordi det krever en del sånn grunnkompetanse. Ikke på å tegne en fasade nødvendigvis, men på å planlegge arealer og at det skal være driftseffektivt da. I en konkurranssammenheng så hadde sikkert vårt kontor et fortrinn for de andre fordi man kjente flyplassen så godt. Det er mange som har lang erfaring med hvordan en sikkerhetskontroll skal utformes. Og det er ikke gitt at man bare kan lese seg til. Så nødvendigvis så har NSV arkitekter og planlegger et fortrinn sånn sett, da, på sykehus og flyplass. Det er et veldig interessant spørsmål, sånn at det ble ikke spørsmål til dere, det ble mer enn min. Jeg fikk ikke så si noe på det. For jeg tror det var et veldig viktig ord som dere brukte, og det er tilfeldighet. Det tror jeg man må ta litt alvorlig, og være litt sånn, fordi hvis man får til å være lur og legge en god plan, men hvis man ser at det kommer noe helt tilfeldig som er interessant, for å klare å reagere på det, og så bruke anledningen. Så livet er jo fullt av sånne tilfelligheter, så er forskjellen om man tar den eller ikke. Ja, når vi satt og planla at vi skulle gjøre diplomet sammen, Eskil og jeg, så hadde vi en kjempelang liste. Masse rare forslag og smell om alt fra skole til hva som helst. Og det, vi kokte ned til to alternativer. Det ene var flyplass, Sandefjord Lufthavn Torp. Det andre var å tegne og bygge en husbåt. Og det er ganske stor forskjell på de to tingene, men vi var veldig i tvil. Så det er på en måte litt sånn tilfeldigheter også, da. Det var noe forlokkende med å jobbe med, prøve å ha et komplekst program som man skulle strukturere, og så tegne et eller annet. Så det er jo tilfeldig, tror jeg. Flere? Ja? Altså, dere nevnte at det er interessant å jobbe med ingeniører for eksempel, da, innenfor andre fagfelt og sånne ting. Så nevnte også så vidt at du hadde samarbeid med Emil studenter og sånne ting. Er det sånn at dere skulle nå etterkant ønske at dere kanskje hadde mer samarbeidsprosjekter med andre linjer da, under studietiden? Jeg husker at det diskuterte vi ganske mye når vi gikk her også. Jeg var vel av den oppfatningen at man burde gjøre det mer. Nå i ettertid så tenker jeg vel at man egentlig har mer enn nok med å klare å utvikle seg selv som arkitekt og nettopp liksom få inn disse verktøyene man trenger da, for å på en måte stå litt imot å være arkitekten i prosjekteringsteamet. Jeg tror ikke vi klarer å lære alt det tekniske ved å samarbeide et semester eller to heller. Men man kan kanskje forstå litt av hvordan de tenker da, men det får man med seg uansett. Det kommer så naturlig. Men jeg var også sånn at jeg ønsket at det var mer tverrfaglighet kanskje på, spesielt her på NTNU, hvor man har så mange tilgjengelige å samarbeide med da. Men jeg er mer og mer enig i han at det kanskje er mer enn nok å faktisk bygge opp sånn ego-arkitekthode. Fordi det kan være at man får bruk for det i diskusjoner senere. Det er jeg mer og mer tilgjengelig av. Men det bør være kanskje mulighet for å gjøre et sånt semester. Det tror jeg er veldig bra. Men ikke liksom at alle skal samarbeide med de fra
tredje klasse ut, for eksempel? Det vet jeg ikke. Du hadde ikke noe tverrfaglig prosjekt, det gikk jo greit. Ja, det gikk greit. Andre ting? Jeg kan jo si det, men jeg la noen sånne perme eller noen mapp. Ja, det var ikke de jeg tatt av, men det var bare for dere å ta. Det var noen sånne informasjonsbrosjyrer som OSL har laget da, om prosjektet her, og fremdriften, og litt bilder og tekst, hvis det er noen som er interessert. Men jeg tok med litt få, kanskje. Dette skal jo stå ferdig i 2018? 17. 17. Så det er jo noen år til. Mm. Så man vet, kanskje noen av dere også kommer og tegner. Kanskje. Vi er ikke helt ferdige enda. Ja, takk for oss.